meatballs. Hey, there they are, these Swedish. Swedish. Hey. Heisan. Nå, dere har akkurat kommet ut med en ny plate. Jeg får kanskje fortelle at dere TNT, for de som ikke har fått med seg det. Tre nordmenn og en amerikaner. Ja. Dere har kommet ut med en plate som heter Tell No Tales. Ja. Hvordan den ny forhold til den gamle? Det en gøy all LP. Nei, vi kan jo si vi noen beskylder oss for å forandre stil litt, men vi jo fremdeles hard rock da. Forandre stil, hvordan da? Musikalsk så har vi strukturert litt annerledes, og vent litt her nå. og annerledes tekstinnhold og sånn. Så som hva da? Nei, vi opptatt av enkeltmenneskets behov for å uttrykke seg selvstendig og være som det ikke høre på andre. Tony, you're the only American in the band. Why do you play with a Norwegian band? The only ones who have me. Yeah. Well, they're great, you know? They're a bunch of great guys. Has anything happened in the States so far? Yeah, we're doing pretty good. We've gone through three managers now, and I think we're finally going to keep one for a while. No, everything's going really well. We're selling some records, I think, finally, and they will be big over there for a change. We've been making promises that our music could keep. So, I don't know. Jeg hørte det var vel mye skriverier om at det var kommet på MTV, og nå skulle det store brekket komme. Hvor det blitt av det? Nei, vi ble jo spilt på MTV da, i, kan du si, 85. Og litt inn i 86 også, men det var liksom ikke det helt store. Men responsen nå har vært veldig bra. You made a video? Yes. 10,000 lovers. In one. In one? In one. Is it you? No, I don't think so. yeah. It was fun. We did it in Hollywood, so the boys got to see Hollywood. Yeah. The only reason? Yeah. So I can tell my grandchildren that I've been filming in Hollywood.